Ah. Ja, nå er det sluttspill, og tradisjonen tro, så er det jo sluttspillskjegg. Hvorfor driver du barberere? Nei, jeg skal ikke si at jeg barberer meg. Jeg får faktisk ikke sluttspillskjegg. Eller jeg får ikke skjegg, rett og slett. Sånn er det. Jeg er litt usunnelig på sidebanen. Lysten her som har lysten, har jo litt grann skjegg her. Ja. Litt misunnelig, eller? Litt dårlig her også, men litt dårlig på kinnene. Ikke som Markus og Halvor og grabberne. Men. Klør du skjegg, eller? Nei, det er deilig, altså. Det kjennes som det er jul, altså. Ja, vi snakket med min borte her, og han, han klødde ikke skjegget på tiden, sånn. Nei, men det kan ikke klie noe som ikke finnes. Jeg har spart hele livet, så det begynner å vokse ut i nå. Men heldigvis har du masse hår på kassa, da. Ja, det er fornøyd med det. Det er noen som er struggling right now. På grunn av utseendet så går vi til seier etter fire kamper, så vi kan komme tilbake på rett spor her. Det er viktig. Du ligger på tredjeplass nederst på skjeggelista her? Ja, det er ikke noe hemmelighet at den skjeggveksten her ikke er kjempebra. Blir det mye mobbing, eller? Ja, det blir litt mobbing. Pinlig, det er bange gutter. Pinlig. Har ikke vært med på det før. Må vokse opp, trenger 5, 6, 7, 8 år til, så kanskje noen av dem får noen fjoner på haka. Spart lenge da, vet du. Spart sin sesongstart da. Ikke så gærent da. Kunne vært verre. Ja, det ser jo ikke så gærent ut. Det ser litt sånn småtøff ut. Ja, takk. Ja, vi trodde vi hadde møtt Bonn her borte, men nå tror vi faktisk har vinneren, eller? Ja, sikkert. Det klør ikke, i hvert fall. Nei, det er deilig. Blir mye mobbing av de andre, eller? Nei, det blir litt. Mats er bra på det. Å mobbe, eller for seg? Å mobbe. Når du ser det her, så skjønner du at jeg kan mobbe. Det skjønner du. Du føler selv at du har en skikkelig manke foran i... Ja, jeg har ganske hyfsa det her, sånn. Det er bare her, da. Sånn, det er noe genfeil, så... Nei, jeg har faktisk ingenting der. Ja, det er ganske irritabelt å ha det der, faktisk. Så det blir tøft. Er det en dårlig tradisjon, egentlig? Ja, jeg vet ikke hvem som fant opp den tradisjonen i hele tatt, men nei, det er litt dårlig å se hvordan gutta ser ut og sånn med skjegg. Ja, noen endrer seg jo ikke i det tatt. Disse to som sitter der har jo ikke noe skjegg, så... Drag den kroppen! Men det kommer jo. Endrer i en voksen mann med litt skjeggvekst? Jo, det skulle egentlig bare mangle, men kunne vært mer også. Nei, Eriksson er vel den som er leder. Han mente at alle slo seg sammen av de andre, så ville komme opp på hans nivå, men det ligger ikke så langt etter. Nei, jeg gjør vel ikke det, men det verste er at han har barbert seg i går, da, så det... Ja, Peppe, det er ikke gært dette her. Nei, det er faktisk ikke undre jævlig bra, da, men jeg har farget barten og lys. Jeg synes den ble litt for mørk, så jeg tunet den litt ned, da. Ja, litt er det, men det tar noe et par til som han er i Marken Erikssons selskap, altså, for at... Det er snyggt. Jeg er oversjøk på Mac'en. Ja, her ser vi kanskje noe av det vakreste i garderoben, eller hva tror du? Ja. Hvordan er det med damer og sånn? Liker de skjegg, eller? Hun er ikke helt fornøyd, men det får hun bare tåle. Blir ikke så mye klining, da? Nei, ikke det nå. Ja, Sune Bergmann, jeg antar at du har tatt skjegget. Du følger ikke opp tradisjonen med sluttspillskjegg? Nei, det får spillerne gjøre. De som kan, det er vel ikke alle som klarer det, men de forsøker i alle fall. Ja, det er noen dun. Ja, ikke mye, men det kommer seg. Det er ikke så veldig fyldig, men litt grann. Du ligger ganske høyt oppe på skalaen her. Ja, men det er kjel, vet du. Det er det som teller. Jo, ja, det klør. Det er det jeg kan si. Ja, klør det lille der, altså? Ja, det klør mest under her, for å si, så er det litt farge under her, faktisk. Selv om det er veldig lys ellers. Det er jo bare 3-4 som er over anstendig alder, så... Da blir det sånn. Ja, Halvor, du har jo bra skjeggvekst. Du spiller jo med maske, ingen som ser det, men nå får du vise frem. Ja, det blir litt pausen da, etter kampen, men ja, jeg er jo den eldste, så jeg bør jo ha litt skjegg egentlig. Ja, yeah, it's fun. I mean, I have my problems too. I can't really get anything going through here. So it's just a natural chin strap, but yeah, there's some good beers. I mean, Hal's got a good one, Ricky. Marcus Nav's in there. He's got a, I think something's living in it actually. I sit beside him, so you know, I swear I hear something crawling around in there. But we're giving him the Chuck Norris Award, though. Okay. I've been calling him Chuck for a while because he's got that orange beard, and it's perfect. It fits him real well. So good tradition, and I think it makes everybody focus on hockey because they sure as heck aren't picking up any girls this time of year. Oh.